Dyp hjernestimulering er en av de behandlingsmetodene vi bruker ved Parkinsons sykdom. Det er først og fremst aktuelt for to pasientgrupper. Det er enten de som har veldig kraftig skjelving, som ikke responderer tilstrekkelig på medisiner, og så er det de som har veldig store svingninger i medikamenteffekt, hvor de svinger mellom det vi kaller on, hvor de er bevegelige, og off, hvor de er ubevegelige, og disse svingningene ofte kommer mange ganger om dagen. I tillegg så kan hjernestimuleringen gi en generell bedring av sykdommen, sånn at man for eksempel kan bruke mindre medisiner. Det gjør også at man beveger seg lettere, i mange tilfeller går bedre for mindre skjelving, og kanskje også mindre rigiditet eller muskelstivhet.